Så du kjenner det altså virkelig som en plage da, å slite med dine kunnskaper og innsikt? Ja, det altså hele tiden kan man vel si det som hva skal jeg si, en smertende, lumrende følelse i underlivet, men i de verste øyeblikk så det så pinefullt at jeg har ligget på knærne for en dominikaner, en jesuit, og tigget dem om å gjøre katolikk av meg. Men det nytter ikke? Nei. Herman Tønnesen, dette fortalte du i et fjernsynsprogram for ca. 1 år siden. Det som vel interessant her, hvordan du som erklært ikke-kristen kunne finne på å ville søke omvendelse gjennom kirken. Ja, jeg mener jo at enhver som noensinne har fått hele sitt indre liksom krafset til slintrer, og sitt åndepust kvevd og kverket ved å bli konfrontert gjennom marg og bein med intetheten, kan føle seg fristet til å søke ly, eller hva jeg skal si, i en sånn salig absurditet som katolisismen er. Katolisismen, buddhisme, alkoholisme, nazisme, alt det der, kan man da holde opp som et gardin mellom seg selv og den grufulle virkelighet. Dette betyr altså ikke at du i og for seg innstilt på å skifte livssyn like ofte som du forhåpentligvis da skifter skjorte? Nei, hvis jeg skulle skifte livssyn like ofte som jeg skifter skjorte like ofte som jeg skifter livssyn, så vil jeg fremdeles gå rundt i min dåpskjole, for jeg nemlig døpt. Men det var en annen ting jeg ville si, at det jo mye heller å bli katolikk, så ville jeg jo gjerne bli en delfin, tenkte jeg meg. Og ja, det var så vanvittig koselig å se disse delfinene som hoppet foran skipet fra Panama opp til Mexico. Helt til Los Angeles. Men så faller det meg inn at jeg kan jo ikke være meg selv og samtidig en delfin. Og en katolikk blir omtrent det samme. Altså. Det logisk umulig for meg å være en katolikk og samtidig være meg. Men om du da skulle prøve å formulere en slags livsholdning eller en slags måte, din måte å møte tilværelsen på, hvordan vil du da uttrykke det? Ja, dette kunne jeg jo ha, jeg har skrevet bøker. Men for å si det med Zapfe, så livet en vill, banal, grotesk og motbydelig karneval på livets kirkegård. Det som vår planet som en tilintetgjørelsesleir, altså, hvor vi alle sammen blir trukket med repet rundt halsen og til slutt avlivet en efter en. På samme tid de mest grufulle måter. Men det ikke at måten spiller en forferdelig rolle. Det kan vi komme tilbake til senere, men det kanskje på tide nå å introdusere deg litt nærmere. Du ble født i Bergen for 67 år siden. Ja, og jeg veiet 6 kilo. Og jeg var helt blå. Og min bror som så på meg uten større begeistring sa at det tror jeg det nest styggeste jeg har sett i mitt liv. Hva var det styggeste? Det styggeste, ja. Det var en fet, skallet rotte som ble kjørt over av en lastebil. Du har tatt deg opp noe siden den gangen. Takk. Men i barndommen så pendlet du i alle fall mellom smil og tårer. Det tydelig ut fra disse bildene, slik du også senere har gjort. Senere kom du for øvrig til Oslo, hvor du tok magistergraden i filosofi, og du dro i 1957 til University of California. Ja, der vil jeg gjerne skyte inn at der ble jeg også intervjuet av en masse aviser, og jeg ble intervjuet også på Teatercaféen. Og samtidig med meg ble min gamle lærer Hopprikstad intervjuet. Og intervjueren gikk der over til ham og sa at hva synes de om at deres elev blitt professor i California, ja? Og så sa Hopprikstad, ja, jeg har aldri vært så skuffet. Jeg trodde det skulle vært noe stort av den gutten. Det gjorde deg for øvrig umulig der i California. Ja, det gjorde meg umulig. Jeg sa at det var ikke noe universitet, det var en barnehave, en nursery university, som siden ble tatt opp under studentrevolusjonen som et uttrykk. Og der kom heldigvis Edvard Hambro meg til unnsetning. Han kom ut i avisen i San Francisco Chronicle og sa men dere må huske på at professor Tønnesen kommer fra Bergen, og folk fra bergensere, de ment å skulle si den slags ting. Jaha. Og det hjalp jo litt. Det hjalp vel litt, men du sluttet der i California. Ja, jeg måtte nok det, ja.
Isteden kom du til Alberta-universitetet i Canada, og der gikk du av med pensjon i forfjor. Det skjedde tydeligvis i joviale former, ser det ut som. Og nå nyter du altså ditt såkalte otium og salig i din vantro. Ja, jeg nyter ikke mitt otium i grunnen. Jeg ville gjerne fortsatt. Og jeg ikke salig, og jeg har ingen vantro. Jeg har ingen tro i det hele tatt. Jeg mener, ja. Du I hvert fall det du selv kaller en sannhetssøker. Du mener du har funnet en sannhet, og du hevder at denne sannheten uforenlig med sunnhet og trivsel. Hva mener du med det? Ja, hvis du hadde fått ditt indre krafsetilfelle, eller levd på, som jeg føler at jeg gjør, som en linedanser mellom lede og lystighet, så tror jeg du vil finne at det uforenlig med sånn riktig hyggelig hjemmekos og trivsel og Ja, men hva det som så fælt? Ja. Det å leve, eller det å dø? Det det at ens liv begrenset. Altså jeg ikke redd for dødsprosessene, slik som for eksempel de andre har vært. For meg det å ikke være mer i all evighet, og at hver av oss dømt til, som det heter på engelsk, til evig død. Og det vil jeg gjerne si at dødsprosessen meg så likegyldig, og at hvis det var opp til meg, så skulle jeg gjerne ha tatt de verste dødsprosesser jeg kunne tenke meg. En dyktig dose av det hver eneste dag, 3 ganger daglig før og etter maten, hvis det på noen måte kunne hindre min tilintetgjørelse. Eller gjøre det opp til meg hvorvidt jeg ville tilintetgjørelse eller ei. Jeg vil ikke at det skal. Jeg synes å ha en viss interesse i min egen skjebne. Og jeg vil ikke tillate, jeg tillater ikke at den skal være opp til naturens lunkne, likegyldige, gevinstløse lotteri. Du vil motarbeide naturen, det kommer vi tilbake til, men i alle fall ditt budskap jo ganske dystert. Hva kommer det da av at du en populær foreleser? For det det jo faktisk. Hvordan kan det henge sammen med? Liker folk å få tredd djevelske sannheter nedover huet på seg? Ja, sannheter. Selv om altså, jeg tror at alle skjønner faktisk at jeg har rett. Men altså, de tør ikke si det til seg selv, og jeg har en stil, jeg kan si det til en slags lystig stil, som gjør at det blir en viss galgenhumor ved det hele. Og jeg synes all fin humor galgenhumor, og jeg tror det det folk synes gøy. Altså, jeg synes det veldig rart, som du sier, at budskapet, hvis jeg har et, jo så dystert. Og folk likevel kommer og synes å hygge seg og le og kose seg med det. Det jo på en måte forferdelig at det skulle hende, for de skulle jo være rystet gjennom marv og bein, og de skulle ikke orke å puste lenger, altså hvis jeg virkelig formidlet det som jeg mener å formidle. Nei, for du formidler jo blant annet en angst, en dødsangst, som du vel har hatt siden du var barn. Jeg har i grunnen hatt den siden jeg var barn, ja. Jeg lå på et kjempesvært soveværelse, jeg lærte å sykle på mitt soveværelse. Og der var svære vinduer ut mot Nygårdsparken, hvor det var sånn flakkende gasslys. Og hver natt trodde jeg stod døden, enten her ved fotenden eller ved hodenden. Og jeg så jo efter døden, og den var ikke der. Og ved den ene enden, ved fotenden var den jo ikke, og da måtte den jo være det andre stedet, der turde jeg ikke se. Og så hoppet jeg bare ut av sengen og løp som gal til mine foreldre. Over et svært rom som var opplyst fra et sånt glassmaleri med en mann som rodde i storm. Dette mitt minne av min barndom. Nå jo de fleste mennesker tilsynelatende i hvert fall innstilt på at de en gang skal dø, og vi avfinner oss for så vidt med det. Det skyldes vel kanskje at selvoppholdelsesdriften vår enda sterkere enn vår egen angst for døden? Nei, det skyldes bare at man bevisstløs. Hvor mange det? 4 millioner mennesker? 4,8 milliarder bevisstløse søvngjengere. Det aldeles forferdelig. Jeg har kommet på en gal planet. Men mener du da at alle disse mennesker burde pådra seg den samme dødsangsten som du selv har? Ja. Hvis de kunne finne på noen molekyler mot angsten, så vil ikke det meg imot. Men innsikten må de ha. Og det går, altså, da jeg var ganske 8-9 år gammel, så fikk jeg
tidsmaskinen i hendene fra min onkel som skulle forlegge den. Ja, boken 'Tidsmaskinen' av H.G. Boken Wells. Tidsmaskinen av H.G. Wells. Og der har du eloinene, de som bebor jordens overflate i 80 000 eller noe det nå er. Og de er som kveg. De er vakre, og de blir da, men så kommer det et signal, og der blir de programmert til å gå under jorden og bli spist av molokkene. Og her bor jeg i en verden av 3,8 milliarder, som alle sammen oppfører seg som eloinene. På et signal er de programmert til å gå under jorden og bli ett av ormer eller ild. Jeg synes det er forferdelig, det er opprørende, jeg vil gjøre noe med det. Ja, men med sånne synspunkter som dem du har, oppnår du da annet enn å gjøre folk dypt ulykkelig, hvis i det hele tatt ditt budskap slår inn? Jeg oppnår noe annet enn å gjøre det med. Jeg tror jo også at jeg gjør det med lykkelige. Jeg gjør folk ulykkelige. Jeg burde gjøre folk ulykkelige. For hvis du tar lykken fra et gjennomsnittsmenneske, så tar du også livsløgn fra. Men ikke det slags små livsløgner som det snakker om i Villand, men den ordentlige metafysiske livsløgn som får oss til å bygge katedraler og pagoder og templer. Og den livsløgnen vil jeg ta fra menneskene, koste hva det koste vil. Noen mener vel kanskje at du burde holde slike meninger for deg selv, men det gjør du altså ikke, tvert imot. Du sprer dem jo også til uskyldige og forsvarsløse studenter, slik du nylig gjorde i en forelesningsserie ved Universitetet på Blindern. Ja. I Bergen heter det epler og pærer, de vokser på trær, og når de blir modne, så faller de ned, så går det med deg, så går det med meg, så går det med oss alle til jordens siste tid. Så klapper vi i hendene, så klapper vi i føttene, så snur vi oss, og så snur vi oss omkring. Det er livet i et nøtteskall. Å fødes, kopulere, avles, eldes, dø og råtne. Å fødes, kopulere, avles, avle, eldes, dø og råtne i reprise efter reprise inntil kjedsommelighet. Skal dette være livets mening og naturens vise plan med oss, da sier jeg nei takk. Jeg har andre planer, men det er en annen ting. Den som søker glede heller enn kunnskap, visdom, innsikt, han setter seg så vel til rette i ynglekarusellen og forøver menneskelig natur med hele ansiktet skinnende av kortsiktig ren og sunn samvittighet, som om han hadde funnet en såkalt mening med livet. Den logiske blunder begår vi når vi hopper til den feilslutning at hvis hele vårt liv hadde bestått av lutter meningsfulle, effektive håndgrep, så blir hele livet derved også meningsfullt og effektivt. Men vårt liv, hele livet, er ikke noe instrument. Som alle de andre kortlevde fenomener, og som stenen på stranden, så er det bare, og så er det ikke. Livet er, og så er det ikke. Til i all evighet er det ikke. Å være og ikke være, som Hamlet sier, er ikke noe godt spørsmål i det hele tatt. Bare et flatt og flåsete munnsvær, så lenge man ingen anelse har om valgets alternativer. Det var en konditor en gang i den lille franske byen Moulins, som var så dyktig at han fikk en valnøttkake oppkalt efter seg. Så døde han. Hans kone, som ernærte seg ved å sy hofteholdere efter mål, serverte hans valnøttkake i begravelsen. Det må være noe mer efter døden. Om ikke annet, så en valnøttkake. Vi soser oss selv inn i hverdagslivets stress og strev og kos og hygge og småpassiarene plater. Hvordan går det med deg, ja? Jo, det slenger det går. Og går det med deg, ja? Jo, det slenger det går. Og så videre, og så videre, og så videre. Og så våren da, som snart kommer, og inflasjonen og Treholt, og Anette Bø, og jeg vet ikke hva. Jeg tror man kan se rolig tilbake på et hvilket som helst liv, så lenge man ser tilbake. Det er det som er det jævlige hvis du ser den andre veien, altså. Han døde gammel og mett fra dager. Kan det ikke være en måte å se døden rolig i øynene på det? Man føler at ens eget liv har vært godt og i gåseøyne meningsfullt.
Min 96 år gamle far sa at jeg skjønner meg ikke på disse folkene i Bibelen som døde med etter dager. Jeg finner, sa han, at å leve er en vanedannende aktivitet. Ja, det du siterte til slutt her, om livet som vanedannende aktivitet, det kan jo suppleres med din egen tro på at livet kan og bør forlenges. At det kan forlenges er jo helt sikkert. Om det bør forlenges, det er jo et annet spørsmål. Men jeg mener jo ikke at den skal forlenges. Jeg mener at det skal bli uavgrenset, uten definitivt slutt, til noen tid. Man skal ikke eldes heller, Nei, naturligvis ikke. Man skal ikke eldes. Man skal ikke, og hele denne her yngleprosessen, ynglekarusellen med å fødes og avle og eldes og dø og alt det der. Alt dette må vi gjøre til slutt. Skal slutte å få barn. Slutte å få barn, slutte å ha sex, slutte å kopulere og onanere og alt det. Vel med ditt høve der. Nå er ikke jeg arvelighetsforsker, og det er ikke du heller. Jeg vet bare at det er noe som heter blant annet DNA-molekyler, som regulerer oss ganske stramt når det gjelder vårt liv. Men kan du nå allikevel forklare litt nærmere hva som ligger innen mulighetenes grenser når det gjelder å forlenge livet? Ja, en god del arvelighetsforskere, det er jo delte meninger blant arvelighetsforskerne også. Men en god del av dem, jeg har 4 Nobelprisvinnere pluss Ponte Corvo. Ponte Corvo som har sagt at veldig, hvis du vil, optimistiske ting om muligheten. Altså en ting som står sikkert, at hvis vi er dirigeret, hvis vi er geneprogrammert til å eldes og dø, som er forferdelig sannsynlig at vi er. Det er 3 forskjellige teorier, men det er forferdelig sannsynlig at det er en dominerende teori. Så kan vi skyte ut, som det heter, og plassere disse her regulatorgenene med kunstige gener. Man kan fremstille kunstige gener som man skyter ut de spiralene som gjør at man eldes og dør. Men altså, jeg sier som Hjalmar Ekdal, du må ikke spørre meg om disse detaljene, altså. Nei, men i alle fall, så hvis jeg da innvender at det du ruller frem der er i strid med naturen, da vet jeg omtrent hva du vil si. Ja, ned med naturen. Ja, det er sikkert. Du mener naturen er til for å betvinges og bekjempes? Ja. Naturen er en forferdelig morder, og morder-natur burde det hete heller enn moder-natur. Men har du noen formening om hvordan tilværelsen ville arte seg dersom mennesket selv kunne regulere sine livsprosesser, altså bestemme over liv og død? Nei, altså i en science fiction har jeg skrevet noe om det, som er oversatt til 3 språk. Ja. Veldig fin. Men der sier jeg blant annet, jeg tar ikke nok et annet eksempel, men vi hadde en lek i Nygårdsparken som het, hva het den jo da? Pinnjeger. Veldig gøyal lek. Du kaster en pinn efter den som er jegeren kaster en pinn, og den som han treffer med pinnen, er hans slave, liksom. Da kan jeg også bli befriet. Jeg hadde det kjempegøy hele natten. Halve natten gikk jeg ut og lekte pinnjeger. Pinnjeger i Nygårdsparken. Og så kommer jeg hjem. Og så kommer jeg inn i stuen, og der sitter det folk, altså. Og spiller kort. Dødsens alvorlig. To kløver. Og da tenkte jeg, aldri skal jeg bli voksen. Aldri skal jeg sitte rundt et bord og si. Så jeg tror altså at jeg ble aldri voksen på den måten. Men jeg tror altså at det er forferdelig vanskelig når man er i ett stadium og forutsi hvordan man blir i et annet stadium. Og jeg tror det er forferdelig vanskelig å forutsi hvordan det vil bli i en verden hvor folk ikke dør, eldes og dør. Nei. Men jeg ser jo masse interessante ting som vi kan gjøre. Det kan være moro å spille kort, særlig bridge, og ikke minst en 2 kløvermelding er ganske løfterik for mange. Men jeg skal se bort fra det. Jeg vil egentlig gjerne vite hva du tror på. Jeg tror på menneskets aldeles ubegrensede muligheter. Altså, for så vidt er jeg altså optimist. Ja, muligheter kan være muligheter til godt og vondt. Jeg er fascinert av den muligheten at mennesket er den første organisme som kan gjøre seg uavhengig av
at det så å si ikke er en kosmisk katastrofe som vi ikke kunne gjennomleve ved å finne remedier mot den. Og at her for eksempel, så langt fra jeg er med på å protestere mot kjernefysisk krig, men det er jo klart at atombomben for dette har vært, for menneskeheten har vært en velsignelse som kan gjøre det mulig for oss å gjennomleve for eksempel en kollisjon med en asteroide som jo er jo så forferdelig mye verre enn en atomkrig. Atomkrig er som å spille med kruttlapppistoler sammenlignet med å bli truffet av en asteroide. Nå kan man på kort varsel kan vi nå ved hjelp av kjernefysiske stridshoder kan vi styre asteroiden ut av kurs så den ikke kolliderer med den. Ingen organismer kunne gjøre noe sånt tidligere. Alt det du har sagt hittil, det forutsetter jo et liv uten tro på Gud. Hvis du hadde trodd på Gud, så hadde du også trodd på et evig liv, så hadde det problemet ditt med å dø vært løst. Har du noen gang misunt de kristne at de har en tro som kanskje kan gjøre både liv og døden lettere? Ja, hvis jeg altså hadde lagt vekten på lykke heller enn på sannhet, så er det klart at det vil jo det er jo en snarvei. Altså, evig salighet, Gud i himmelen, har sagt, det er jo ikke noe å nyse ad, som man sier på engelsk. Og det synes jeg er forferdelig flott, men det er jo noe forferdelig lavpannet pølsevrev. Men du vil altså manipulere med naturen slik at vi oppnår en evig salighet her på jorden, da? Ikke evig salighet. Et liv som vi opprettholder ved å det som jeg har sagt flere ganger, det som jeg er interessert i, hva skal hende med universet? Hva skal hende når vi om 26 millioner år passerer gjennom midten på vår galakse? Det er spennende ting. Ja, det er spennende. Det er vel fare for at ikke akkurat du og jeg får oppleve dette. Jeg er redd for det, ja. Du har en gang betegnet religion som en mild form for schizofreni. Ja, sa jeg mild, du? Ja, jeg synes ikke den er noe mild, jeg synes schizofreni er jo kjennetegnet ved akkurat dette, at det er en manglende hva skal jeg si, tilfeldighetstoleranse. Det ligger jo ikke bare i religion, men det ligger jo også i sånt pølserøvel som å spå kaffegrut og astrologi. Men religionen er jo da det kan jo ikke alt sammen bare være en tilfeldighet. Det må være noe som har skapt det. Det kan ikke være en tilfeldighet at stjernene står på den måten de gjør. Det kan ikke være en tilfeldighet at kaffegruten ligger akkurat sånn den ligger i. Og det er paranoid schizofreni. Og det ja, altså, forstå meg rett, altså, dette er jo samtidig ikke noe godt argument imot en posisjon som man holder, at den skyldes en eller annen sykdom. Jeg har holdt foredrag for psykiatere hvor jeg har presentert, jeg var vel kanskje på sin tid den mest populære eksistensialisme-popularisator i nordamerikanske kontinent. Det reiste psykiatere rundt omkring, og de fortalte jo hva som var i veien med meg. Det var nemlig subklinisk depresjon, det var det jeg led av. Ja, men jeg har tenkt å spørre om ikke du også lider av det du kaller schizofreni her, fordi at på den ene siden har du et helt katastrofepreget syn på det livet vi lever. På den annen side ser du jo selv ut som det rene solskilsbarn. Herman er som bekjent en lystig fyr. Hvordan får du det til å rime? Hvordan kan det gå og le og more deg hvis når du har en så dyster filosofi som den du har? Altså, det har selvfølgelig ingenting med schizofreni å gjøre. Altså men det er den vulgære tolkningen av schizofreni, vulgærbegrepet schizofreni, at når en person er rik nok til å inneholde og forene kontrasterende ting, så sier man at han er schizofren. Altså, jeg mener, den snusfornuftige hverdagsmennesket sier at han er schizofren. Men jeg kan med letthet få alt dette til å rime. Jeg tror at, som jeg har sagt tidligere, at lystighet og pessimisme går godt sammen. Det som ikke går sammen med mitt syn på livet, er en sånn indre glede, sånn som Arne Næss vil ha. Sånn deilig indre glede og sånt. Det tror jeg er uforenlig med mitt syn på livet. Du er salig i din tro. Takk for samtalen. All right.